Jeg synes jo selv innimellom at jeg er kanskje verdens råeste rapper. Men smekereven er smekereven. Det er Thomas Hellmann Jørgensen fra Tønsberg, som har et alter ego, som har blitt mer og mer den personen jeg har blitt med håret, da. Det er smekereven. Hyperactive var jo et jævlig fett navn, så jeg fant på i... Jeg var sikkert i 6-7. Klasse, skulle begynne å rappe. Så tenkte jeg, faen, jeg er jo hyperaktiv, liksom. Jeg var så jævlig hyperaktiv. Så må jeg jo kalle meg det. Så tagget jeg hyper og sånn. Så hyperaktiv, det var rappnavnet, så hyper var taggenavnet. Så holdt jeg på det i mange år. Men så skulle jeg begynne å rappe på norsk, bare faen, hyperaktiv, men faen, så kaller det seg det, liksom. Det er jævlig nerd det heter. Det er ikke født, liksom. Så det var hyper og hyperen, og prøvde å kjøre gjennom hele den greia der. Og så bare satt vi røykene, så rakka beis her en gang, og så ble det fjernet, så begynte jeg sånn, faen, smek den reven her, nesten, faen meg smek, liksom. Og så bare, faen, skal jeg kalle meg en smek i reven, liksom. Og så har det bare blitt sånn, ikke sant, siden. Da gutta på skaven startet, da hadde jeg akkurat flyttet sammen med Bård, Dets. Da var 21 nå, og han hadde jo mikk og greier i stua og sånn, ikke sant. Jeg hadde jo aldri spilt inn noe særlig før, bortsett fra med sånn der mikk, sånn vanlig mikk, liksom, på kassettspilleren min selv, liksom. Jeg hadde aldri stått i en mikk med popfilter og fullt folk og spilt inn på en data, liksom. Det var dritkongen. Så begynte jeg å henge litt der, og da hadde han og Kem, de holdt jo på med noe greier. Kem & Dets ga ut en mixtape eller to, og så jeg lagde litt musikk med dem, men de har rappet på engelsk, da. De kalte meg Hyperactive, og jævlig dårlig engelsk, da. Jeg var flink til, og jeg fant mye rare ord og sånn i ordboka, liksom. Det var ikke noe problem det, men det var en jævlig dårlig uttale, liksom. Jeg var jævlig morsom, men det var ikke noe å høre på, liksom. Så husker jeg fikk beskjed av Bård, spørte meg da, for kan du ikke prøve å skrive på norsk, husker jeg. Og så spilte jeg noen greier på norsk, og da husker jeg Langbein. Han også hørte, han syntes det var dritfett, liksom, da spilte jeg noen greier på norsk. Så begynte vi å rappe mer med det på norsk, alle sammen. Og til slutt så ble det meg og Bård og Kem, da. Skulle finne på navn, og så hadde jeg gått på skolen et par år tidligere, holdt jeg på, så jeg hadde noe prosjekt eller noe drit, da. Om gutta på skaven, motstandsbevegelsen, liksom. Så da tenkte jeg, faen, det er jo dritfett. Det er ikke så fett i etterkant, selvfølgelig, men ikke så rått. Men det var jævlig fett der, da. Jeg tenkte på de alle de gjør krigsheltene og sånn. Så gjemte seg opp i skaven og trente judo og skjøyte litt med gønner og det var rå folk, liksom. Så jeg tenkte, gutta på skaven, det skal vi hete. Så ga vi ut i hvert fall, jeg tror det var 1 eller 2 mixtapes eller noe, med ymse kvalitet. Men spilte, jeg fikk et par spilljobber, ikke betalte selvfølgelig. Ja, det var jo litt rann, det var litt snakk, altså. Men jeg hadde noen videoer og greier, ikke sant? Den der G-U-T-A og sånn. Folk drev å snakke om den enda, liksom. Folk kom bort til meg, en kompis, Martin Rosenvig, liksom. Kommer inn til meg og bare, jeg har noen videoer på nettet, hvorfor er ikke jeg på nettet lenger? Og drev maser etter den, liksom. Så folk syntes det var litt fett, da. Nei, etter det så begynte vi, meg og Bård, å snakke sammen litt igjen, og bodde 200 meter fra hverandre, og begynte å lage musikk igjen, og Jørgen begynte å dukke opp. Det var litt 2011 eller noe sånt. Ja, 2010-2011. Og jeg lagde mye musikk med Bård, og da var det jo fortsatt en gutta på skaven, så har vi liksom aldri finnet inn noen navn, og så har det blitt... om vi er vi en gruppe, eller er vi bare to individuelle, liksom, eller hva er vi? Vi er litt sånn diffus, da. Men vi kommer jo alltid til å lage musikk sammen, men så har det blitt mer og mer at jeg lager egne låter, og Bård lager noen egne låter, ikke sant? Og så har vi liksom ikke landet på noe sånn fast sammen, men vi jobber liksom litt hvert vårt, og jeg jobber jævlig mye med Jørgen, da. Han har jo vært utallige timer hos meg, liksom. Vi har laget sinnssykt mye musikk, liksom, men det er jævlig mye som går i papirkurven, da. Vi har jo snakket veldig mye om å gi ut mye med meg, Jørgen, men nå er vi jo i gang, da, med nå skal vi gi ut noe, en sånn gate-EP hver uke nå, i en måned, og så jobber vi med en ordentlig EP og album. Det er liksom det vi skal lage nå. Vi har jævlig mye fett på gang, men nå skal vi liksom bare i første gang bare slippe en hver uke, da, med 4-5 låter, så er ting vi ikke ville brukt til noe annet, da. Men som er, det er ikke bra at vi må hive dem heller, liksom. Men det blir ikke gjort noe med når det ligger der i 2, 3, 4 år. Og da er det bedre å bare slippe det ut, og så får folk høre det. Enten de liker det, så liker de ikke, og drit deg. Hvis du synes det er fett, så er det fett, liksom.
Nei, men EP synes jeg skal være litt mer miksa, litt fett, og her på min, ikke sant, så kan det plutselig dukke opp noen spor som kanskje skulle ha klippt vekk, ikke sant? Kanskje du sier noe feil eller noe, så bare, er det bare klippet det, så det blir riktig, liksom. Det ikke så jævla farlig, da. Jeg driter i det, liksom. Jeg trenger ikke å gi ut ting som helt polished og fett hele tiden. Jeg synes selv innemellom at jeg kanskje verdens råse rapper, og så neste da, så synes jeg ikke jeg noe flink i det hele tatt, ikke sant? Det går jo jævlig opp og ned, det greiene der. Men jeg synes at jeg har noe å komme med, da. Så jeg vil jo at liksom flest mulig skal få sjanse til å høre det. Men jeg gidder ikke å liksom reise rundt og prakke på folk til, liksom. Vi må liksom... Jeg står på å jobbe, liksom, og jeg gidder ikke å suge pikken til folk for at de skal like musikken min, liksom. Men hvis de liker det, så liker de det, og det holder for meg, liksom. At det får... Hvis noen ordentlige folk liker det. Hvis du liker det, da liker jeg det. Norsk rap generelt om dagen synes jeg er jævlig mye fett. Bergen har jo alltid vært min favoritt coast i Norge. De er for meg helt bananas, liksom. Og så digger jeg når det kommer noe fresh fra Oslo, liksom. Sånn som Kent Engebretsen og sånn, det er så fett, jeg kan gå og høre på repeat, liksom. Det er dritfett. OPEC er jo helt bananas. Og så har du Emil The Duke, og det er jævlig mye fete folk, liksom. Jeg synes det er fett å høre, sitte og høre på radioen på jobben, liksom. Jeg hører jo stort sett ikke så mye på rapmusikk, sånn til vanlig, jeg hører på radioen på jobben. Og da så kommer en fet Carpe Diem-låt, liksom, synes jeg er dritbra. Selv om det er ikke sånn musikk jeg eventuelt, eller... på en måte skal vi lage selv. Men jeg synes det er dritfett at folk gjør greia si forut det. Jeg er jo en ule her, liksom. Jeg prater om mye ting som ikke nødvendigvis egner seg på radio, men jeg lager jo mye annen musikk også, som er mer radiovennlig, men samtidig så prater jeg også om det blir mye dop og fitte og ting som skjer, da. Som kanskje ikke egner seg direkte spilling, men jeg har lagd jævlig mye låter som er bra også, som er mer barnevennlige, som kunne vært spilt på kommer ikke de største kanalene kanskje, men jeg synes det er mye som er fett, liksom. Ja, det er jævlig mye, vi har et eget språk, jo lenger ut på landet det kommer, jo mye jo rarere blir det, ikke sant? Så det er veldig mye lokal lingo, så er det mye lingo som er veldig, veldig lokal også, liksom. Det er nesten sånn der lokalisert inn på de nærmeste 100, liksom. Som ikke vanlige folk skjønner en dritt, da, ikke sant? Så er det mye sånn gamle uttrykk som jeg hørt fra fatteren, ikke sant? Jeg jobber sammen med faren min, altså. Snekker sammen med han, liksom, i 7,5 timer hver dag. Da hører jeg mye rart når du snakker med andre pansjer, ass. Og så da blir det mye uttrykk som jeg bruker videre i musikken nå, da, selvfølgelig. Uler, tror jeg, det her tror jeg er ganske lokalt. Jeg vet ikke, men jeg har aldri hørt det i Oslo eller noe sånt før vi begynte å si det. Det er jo en ordentlig uler, liksom. Jeg synes det ligger litt i ordet, men det er ikke alle som vet hva det betyr. Og det betyr at du er en litt gærning, da, som gir litt faen, liksom. Det er en ordentlig uler. Bolla kakse, synes jeg, det som jeg finner på selv, synes jeg er ganske ordentlig. Det er en båler, eller en båler, som jeg sier i Tønsberg, og en kakse, liksom, man skal være litt svær på det, da. Kjør i går, det er jeg faen meg den som begynte å si. Det må jeg bare si, altså. For da jeg så på det der Norges herligste med Rylvis-brødder, for noen år siden, mange år siden, og så så jeg på en sånn der pancho der, som drev og skulle spille noen jukebox og greier, og hver gang han satt på den, så ble han så jævlig giret, så kjør i går! Og så begynte jeg å si det, og etter det så faen meg hele Norge begynte å si det, ikke sant? Og det er ganske fett. Når det er finne på... Det er selv om han pensjon har sagt det før meg, men hvem faen sa det før meg, liksom? Vi er noen rare folk, liksom, som driter i hva andre sier om oss. Vi går med de rareste klærne. Jeg har til og med tagget på ryggen min, ikke sant? Jeg driter i det. Jeg går med... Skoa fant i kjelleren og jeg kjøpte til at jeg skulle begynne å løpe for 5 år siden ute i skaven, ikke sant? Så måtte jeg ha sånne der trackshoes ute i sånne der off-piste-sko. Så hadde jeg ikke noen andre fete sko, så er det de som gjelder. Vi driter i... Du skjønner meg, vi bryr oss ikke så jævlig mye om motor og trender og hva som er inn og ut og hvem folk tror vi er, da. Vi gir faen, da, rett og slett.